Kjære YouTubere. Kjære norske YouTubere, vær så snill, slutt å rante. Det er et helt nytt år med helt nye muligheter, og en av de mulighetene er å skape et år stappa med drama, rants og roasting. Men altså, ta så lær dere å gjøre det da, for faktisk ikke. Hvis det er én ting vi ikke trenger i 2017, så er det dramakanaler som er mer cringe enn de kanalene de ranter om. Og ja, altså for å si det jævlig jævlig mildt, så er det virkelig ikke få av dem. Derfor har jeg laget en liste med fem punkter som skal hjelpe alle dere drittunger der ute å lage ordentlig drama-content. Faen, jeg ser kokke ut. Stop playing Minecraft, you faggot. Ikke spill fuckings Minecraft mens du ranter om noen. Hvert sekund du sitter der og shower off det heftige Minecraft-gameplayet ditt, disser du bare deg selv. I tillegg handler det veldig mye om å bli tatt litt seriøst, og folk som gamer Minecraft blir aldri tatt seriøst. Never, never, never! Take someone on your own size. Ta noen på din egen størrelse, eller noen som er større, og nå sier dere sikkert, ja, men det er jo jævlig litt for deg å si det, Toppy, du har jo ikke 1000 subs engang. Og ja, det er lettere for meg å si det, og jeg sier ikke at jeg aldri kommer til å lage en video om noen som er mindre enn meg, men da skal jeg i så fall ha et jævlig godt argument for å gjøre det, hvis ikke ser man bare ut som en jævlig svær drittunge. Be real. Ta opp ordentlige temaer. At Slime Place er en feit autist er ikke et ordentlig tema, og de eneste som ser det som et argument i en rant er kids på 12. Altså, dersom Newbert begynner å legge an på barnefansen sin, er det et ordentlig tema du kan lage en rant om. Men altså, det trenger ikke være så alvorlig engang. Du kan bare rante om norske YouTuber som lyver, og det er det mer enn noe. Never fake. Aldri, aldri, aldri stage drama. Det er det mest fucking retarda du kan gjøre. Er du en av de som gjør det, ta så stikk på Biltema, kjøp et tau og gjør kroppen din om til en huske. No Leafy. Slutt å kopiere Leafy, eller rettere sagt, slutt å kopiere de dårlige sidene hans. Til og med jeg kopierer liksom Leafy til en viss grad, men det går an å droppe sånne greier som det her. What the fuck did I just watch? Å overreagere på den måten der gjør bare selve ranten om til cringe, og hvis jeg ser en rant på YouTube, så regner jeg med å se en rimelig oppegående person som ikke irriterer meg mer enn personen han liksom skal roaste. Nei, så dette var mine fem punkter for å hjelpe dere drittunger der ute med å lage ordentlig drama-content, og hvis du følte deg truffet av denne videoen, så vet du hvor Biltema er. Bye!